da er jeg på vei ned på kontoret til Obos. Og selvsagt så benytter jeg meg av Obos bysykler som transportmiddel. Heng med! Jeg har vært så heldig at jeg denne høsten har fått en trainee-stilling i Obos gjennom samarbeidet med Toppserien. Jeg jobber i innholdsavdelingen, primært med innhold til Obos sine sosiale mediekanaler. Adgangskort, som jeg føler meg veldig viktig når jeg har på meg. Og jeg stortrives enn så lenge. Det aller beste er vel kanskje den fleksibiliteten og at det er så godt tilrettelagt for at jeg fortsatt kan satse 100% på fotballen, samtidig som jeg får veldig verdifull jobberfaring ved siden av. Det kan jo være en liten utfordring for oss som driver med toppidrett, men for meg har det funka kjempebra. Obos er jo et veldig spennende konsern å jobbe i, fordi at de driver med utrolig mye forskjellig. Så jeg føler jeg har fått innblikk i alt fra kulturbransjen til næring og bygging av nye spennende boligprosjekter. Så her sitter jeg og jobber litt med noen poster om medlemsfordelene til Obos. Er også utrolig takknemlig for at Obos satser på kvinnefotballen og gir både meg og flere andre denne unike muligheten.